Hei og velkommen, jeg heter Jostein Rensel. Jeg heter Martin Orflot. Jeg heter Guro Fagervik. Og i dag skal vi snakke om mye som har skjedd denne sommeren her, og det første programmet på denne siden av sommeren. Så vi er veldig glad for at vi kan invitere dere til vårt studio her på Markens i Kristiansand. Og i dag skal vi møte frivillige, vi skal få en omvisning på et av sykehusskipene våre, og vi skal snakke litt om hva som har skjedd i sommer. Så velkommen til Mercy Magasinet. Denne måneden har vi en pasient som heter Malang, som kanskje mange av dere som støtter oss har fått historien i posten denne måneden, og vi tenkte vi skulle ta med og fortelle om Malang. Martin, du kan fortelle om Malang. Ja, han er en av de mange barna som på grunn av feilernæring og underernæring har fått ekstremt hjulbeina bein. Og når vi ser barn som han, så skjønner vi hvor begrepet hjulbein kommer fra virkelig. Ja. Sikkert sånn vi har hatt i Norge i gamle dager også. Vi ser jo ikke det i dag, så har du en liten krum, så sier vi det, men han er virkelig, virkelig hjulbeint. Og veldig handicappet på grunn av det, klarer ikke å gå så langt, får ikke gått på skolen, fordi det er noen kilometer å gå, og faren er superfortvilet og ser sønnen sin bli ledd av, og ser de andre barna løpe fra han, og det går ordentlig inn på han, men heldigvis så har Mercy Ships vært i Senegal i flere perioder, og jungeltelegrafen går, bokstavelig talt, så folk har hørt om Mercy Ships, at det går an å få hjelp, og Sadio, faren til Malang, han har også fått med seg det at vi ligger til kai der, og tar med seg gutten sin ombord, og får hjelp. Så veldig skjønn gutt, og en veldig vakker historie. So on Mercy Ships we do quite complex orthopedic surgery to straighten the legs of children with very severe limb deformities. Malang, c'est mon fils aîné. Elle avait une maladie que je ne peux pas soigner à l'hôpital. Presque, en maçon, c'est très difficile pour lui. Parce qu'à cause des jambes, là, les jambes s'étaient écartées comme ça. The social aspect too, where a lot of these kids, it's hard for them to go to school. They have to walk, 4 or 5 kilometers to school, and their legs can't handle that, so they don't go. Or the social pressure of friends that, make fun of them or tease them. Ses amis, des fois, ses amis courent, ils le laissent derrière et ils pleurent. Quand ils pleurent, moi, ça me touche au cœur. Ça me touche profondément dans mon corps. So he's had surgery to straighten out his legs, and we call that an osteotomy. So he'll be kept off his legs for the first couple of weeks, and we just wait then for the bones to fully heal before his plasters come off. And then he'll need quite a bit of rehabilitation from our amazing team of physiotherapists for a few weeks after that, until they're happy that he's walking well. And then we start the process of teaching them to bend their legs again, and teaching them to walk and go up and down stairs and squat, and all the fun things so they can get back to the things that they love. Malang has been doing really well with rehab. Of course, it's really hard for these little guys, but he did so well, and today he just showed that he's strong and brave, and he has continued to get better and better. So it's really neat to see them transform, not just physically, but also their personalities kind of come alive, because they feel different than they were before. Bon, buna ko mu doon dara ci àdduna.
Mange lurer på hvordan det å kanskje bo og jobbe på et sykkelskip, og hvordan liksom fungerer et skip. Hvordan ser det ut inni? Martin, kan ikke du fortelle? Jo, og for å stille disse menneskenes nysgjerrighet, så har vi et mediateam ombord på Africa Mercy i Madagaskar, som har laget en liten sånn kort omvisningsfilm, for nettopp å vise de viktigste delene av skipet, sånn at folk som nysgjerrige på hvordan dette ser ut, kan få lov til å gjøre det. Så nå skal dere få bli med på en liten rundtur på Africa Mercy. Ja, som dere vet så har vi jo 2 sykehusskip i aktiv tjeneste. Et Sierra Leone, det skal jeg snakke litt mer om, men også et sykehusskip på Madagaskar, Africa Mercy. Og Guro, vi midt i programmet nå. Og det har jo gått bra frem til nå, men vi fikk en litt kjedelig beskjed. Ja, vi fikk faktisk beskjed om at vi måtte sette operasjonene våre på sykehuset på pause i et par uker. Ja, hva grunnen til det? Det var nettopp fordi at pasienthotellet vårt på land, altså Hope Center som vi kaller det for, hadde ikke kapasitet til å ta imot flere pasienter fra sykehuset. Så da fikk vi beskjed om at nå må vi stoppe opp og ha pause i forhold til operasjonene. Og det kan jo være da på grunn av at noen av pasientene har vært for dårlige til å reise hjem, blant annet. Det vanskelig å komme seg frem og tilbake på veier og sånt. Så. Er ikke Madagaskar forferdelig uframkommelig? Sånn, jo, det er jo akkurat det. På bakken? Så det er vanskelig å planlegge. Og så er det veldig forskjellig fra operasjonstype til type også. Noen har lang tid for å komme seg på hektene.
Så det en ting vi virkelig trenger bønn for. Ja. At ting skal gå smertefritt, og at ikke vi skal trenge å sette sånn på pause. Det jo klart det går jo utover andre pasienter som venter på operasjon. Ja. Og Martin, vi har jo bønnepartnere i bønnenettverket vårt. Så kunne du bare fortell til dem, og kanskje det flere i programmet her som har lyst til å være bønnepartner, men bli med på denne lille bønneaksjonen, kall det det. Jo, men altså, dette jo typisk en god grunn til at vi nettopp ønsker å ha med folk som med og ber, fordi det ikke alltid ting går på skinner, spesielt ikke i land som vi opererer, fordi der ting litt sånn dysfunksjonelt innimellom, og ting kan det kan skje uforutsette ting, og da har vi en gruppe forbedre som Karin hos oss sender oppdateringer til med forbundsemner. Og jo flere som med der, jo bedre Mercy Ships tuftet og båret fram i bønn helt siden før 1978, da vi startet. Så det virkelig en av de viktige tingene som man kan være med på for å støtte opp rundt arbeidet vårt. Det kjempeviktig for oss, og det setter vi enormt pris på. Og vi vil jo bare utfordre deg når du sitter og ser på her nå, at hvis du går inn på hjemmesiden vår, så ser du på skjermen nå, der kan du gå inn, så kan du melde deg som bønnepartner. Da du med i nettverket vårt, og så vil du få e-poster etter hvert som ting skjer, og du vil komme litt innenfor, litt på innsiden av Mercy Ships. Som jeg fortalte tidligere, det andre sykehusskipet vårt, Global Mercy, verdens største sivileide sykehusskip, det i Sierra Leone i Freetown. Og Karin har kommet til studio her, fordi det alltid spennende å høre hva som skjer, og Karin har alltid med seg litt spennende nytt inn i programmet vårt. Karin, hva vil du snakke om nå? Jo, jeg vil fortelle at Global Mercy var på sin aller første tørrdokk i sommer, i Cadiz i Spania. Martin, tørrdokk, hva det for noe? For dem som for oss. Da kjører du skipet inn i en slags svær bås, og så det en vegg bak, og så tømmes hele den båsen for vann, sånn at hele skroget blir liggende tørrlagt, så man får tilgang til baugpropell og propeller og kjølen og alt sammen, så man kan skrape det rent for rur og sjekke at alt som under vannlinja i orden. For vi har jo vedlikehold og maintenance vanlig. Det ikke tørrdokk. Dette gjøres ikke så annethvert år, som regel. Eller, Og så Karin, nå kan du fortsette. Ja, man tenker jo at alt går på skinnene, men når Global Mercy kom til Cadiz, så var det metallarbeiderstreik. Og da tenker jeg meg i gang, det kan bli trøblete. Det kan bli forsinkelse, folk skal mønstre på, de skal mønstre av, det trafikkaos, logistikkaos, men alt gikk fint. Det gikk fredelig for seg, streiken ble avsluttet, og Global Mercy kunne returnere til Sierra Leone uten forsinkelse. Og klappet til kai i begynnelsen av august, og skal begynne, nå jo folk i full sving med å sette opp sykehus ombord og vaske alle kriker og kroker, alle mulige detaljer som skal på plass for at sykehuset skal kunne fungere igjen, og vi regner med, hvis alt går etter planen, at de første operasjonene begynner 2. september. Oi, så fort ja. Men da, det ikke så lenge til. Vi har jo gjort det her noen ganger før. Og alle gleder seg veldig selvfølgelig. Enten du har opplevd det for første gang eller nte gang at de første pasientene kommer opp langgangen, så det alltid en veldig stor begivenhet for alle som involvert. Og Sierra Leone har vi jo, Global Mercy har jo vært der tidligere, så det her vel 2. eller 3. 8. gang. Ja, 8. gang totalt. På de siste 20 årene, 30 årene, unnskyld. Så vel behovene så store da, Sierra Leone, at vi tar 1 år til nå når vi først i gang, Martin. Ja, Sierra Leone et av de landene i verden som har lavest dekning av spesielt kirurger. Det en håndfull kirurger på en befolkning på 28 millioner, så det klart det kjempestore behov. Og mange mennesker som lider med plager som vi aldri ser i Norge eller Europa. Så det veldig store behov, men vi har også da klart å få til, fordi vi har vært der mange ganger, og nå også vært der flere ganger på rad, så har vi klart å etablere et godt samarbeid også med et sånt lokalt sykehus. Så det veldig spennende.
remember I was 8. I lost my mom and she died after giving birth. According to my dad, it was due to the negligence of the nurses. From there, I decided that I will become a nurse so that I can help children not to become orphans and I can help people to stand on their feet. Mercy Ships is really well known for the fantastic surgery that it provides. We have 2 ships that provide amazing care for patients who need surgery in countries where access to that surgery is restricted in some way, and that can be for various reasons. One of the key reasons is that there's a lack of specialists. The team I work with, we're committed to education and training, and that means coming alongside our healthcare professionals in Sierra Leone and looking at ways together that we can strengthen the healthcare system here, in particular surgical care. We do that very much in collaboration with the leaders in the countries where we work. So in Sierra Leone, we have a great relationship with the Ministry of Health, and we also work with the University of Sierra Leone. So none of our work is done in isolation. We very much want to do the planning with our partners. They can tell us what their needs are. They can tell us how we can help them. And then it's about delivering it together as well. The Mercy Ship staff are almost embedded into our team. They're here every day from the morning till the evening, and they work together with the staff, so they also know the local challenges on the ground. So I think that is very much what I coin as a respectful partnership. So our programs are quite varied. Some of them are longer term programs. We've made commitments for 3 years and more. One of them is the nurse anaesthesia diploma program. So this is where nurses are coming forward to specialise in anaesthesia care to increase the number of providers in country. And we're doing that in collaboration with the University of Sierra Leone. On the ship, we invite in colleagues from Sierra Leone. They come, they take part, they work alongside our teams. We have nurses, we have nurse anaesthetists, we have residents, we have physiotherapists, and they learn in a new context. Sierra Leone is just gathering momentum in terms of rehabilitation. For us, we don't have a lot of specialties in physiotherapy or in rehabilitation. So I am here, I'm learning everything. I'm learning from hand therapists, which I have not got much experience in, and I'm learning a whole lot of things that could be applicable when I go back to my colleagues. We also have residents from other African countries who have similar goals to us. They are passionate about providing care to their own people, and so it's a real privilege to host them on the ship and to work alongside experienced surgeons who can teach them new skills and develop the skills they already have. I've learned a lot. It's enormous. Over the 8 weeks that I've been here, I've seen different types of tumor resected, and I've been involved in close to 100 different cases. So I've reached that level that I'm gaining competency. Then we have another bigger program at Connaught Hospital, which is the largest government hospital in Sierra Leone. It's also a teaching hospital and a surgical referral centre. So it's a very strategic location. That whole Safer Surgery program has many components, but it focuses on quality improvement. So we're particularly looking at how can we improve the standard of care and how can we reduce infection rates. So some of the elements in that program have been offering training in sterile processing, how to clean instruments and sterilise them well. They are actually learning the standards when it comes to sterile processing in surgical environments, how to clean materials, how to store materials, what are the best practices to keep a safe operating room. During this workshop, I have learned that we need to work very hard so that we'll get rid of those microorganisms, especially to protect the patients and also the healthcare workers in the health sectors. Well, this training is very vital, it's very important to us as staff, and we're going to use this
opportunity to do the right thing in terms of sterilization. We've also done some specialist training for nurses, so they know how to provide perioperative care. That's care before, during and after surgery. So this is an opportunity to enhance their skills. We also have the nurse mentoring program as part of that. And this is a really valuable opportunity because it means our Mercy Ships nurses are partnering with the nurses on the wards side by side, day by day, really helping them to put their learning into practice in the context, in the environment that they're in. The nurse mentorship program is about working alongside local nurses. It's not so much about telling them what to do, so much as guiding them to build their surgical skills as well as basic nursing skills. Before coming to the ship, I had 1 month training with Katie on A to E assessment and the neurovascular assessment. And I came here and I've been putting them into practice. Nurses make up the largest workforce within the hospital. So we're trying to provide a safe space for them to learn and improve their skills, partnering and working alongside them in their own environment so that when we leave, they can continue to grow and to expand their skills. Sierra Leone has so much potential, and so we want to really support their healthcare system to be able to continue this work by themselves one day. We want to do ourselves out of a job, essentially, so that the ship no longer needs to come here and that the country can continue to provide safe, affordable surgical care to everyone here. It's a great advantage for us as Sierra Leoneans to be part of this training. We may not have as much resources as the ship may have, but we have local resources. The knowledge is what is important. That's what ETA is giving us. It gives us the knowledge to make sure that we meet the needs and aspirations of Sierra Leoneans. I think if it continues this way, we're going to change the narrative, as they say, and we're going to save a lot of lives. Though things are difficult here, but I know by God's grace, we can do it. We just need to take it one step at a time, and a little drops of water makes a mighty ocean. If we come together and show love, focus on love and compassion, we can do even more. And I know back when I go to Kona, I'll make the difference. I will try. This is a drill. This is a drill. Vi helt avhengig av frivilliges innsats. Dette jo et stort samarbeid, hele Mercy Ships. Enten om du giver, støttespiller, bønnepartner, eller kanskje du har lyst til å være med og ut og være på et av skipene våre. Guro, du har jo ansvaret for å rekruttere frivillige. Hvor står vi nå? Hva trenger vi hjelp til mest? Per nå så har vi et stort behov for sykepleiere, blant annet. Vi trenger sykepleiere som har minimum 2 års erfaring med å jobbe på sykehus. Og det kan jo være alt fra intensiv, anestesi, operasjon, oppvåkning og så videre. Så det store behov for det, både nå og fremover. Vi har jo over 200 ledige stillinger, og halvparten av disse stillingene jo ikke sykehusrelatert. Nei. Så vi trenger jo mange flere mennesker enn bare helsepersonell. Absolutt. Men i dag har du med en historie. Ja. Vi skal treffe Kim Anna, som kommer fra Tyskland. Hun har vokst opp på Africa Mercy, det skipet som vi nettopp hadde en rundtur på. Og hun har ikke vært på skipet siden 2010.
Og når hun var da og bodde på skipet og gikk på skole der når hun var liten, så var hun innom sykehuset og fikk oppleve den kontakten med pasientene og kjente at jeg har lyst til å bli sykepleier. Så da har hun blitt det, og skal nå reise tilbake og jobbe frivillig som ward nurse. My name is Kim Anna Cronister. I'm a pediatric ward nurse on the Africa Mercy, and I've been here for a little bit over a month, but I actually grew up on this ship and graduated from high school here, and it's the first time I'm back since 2010. Nice Ships Academy! There's all the photos of the Academy students from the past here. That's crazy. Let's see if we can find mine. There it is, 2007, 2008. The first year the Africa Mercy was in service. That's me. Being back has felt very surreal. Everything was both familiar and yet very unfamiliar at the same time. So we're heading into midships, which is the social gathering area of the ship. I remember having a lot of group games here at night, lots of hangouts, lots of coffee. I had a bit of a hard time at first adjusting and figuring out how to see this place as the home it once was and then make it into the home that it is now. This is the International Lounge. This is where we meet for Monday morning meetings, Thursday evening community gathering, and any other big events sometimes. And I also had my graduation here, so I do remember standing right there and giving a speech and walking down the middle there. The school on board always had opportunities for work experience for a week where you could shadow someone in some other department on the ship. And because I thoroughly enjoyed hanging out with the patients on the ward, I decided why not spend a whole week with them. And so I honestly knew from then on that I wanted to be a nurse. I feel very privileged to get to be there almost every day and be at the front line of what's happening with Mercy ships and with the patients and patient care. Definitely recommend coming here as a nurse. It's very rewarding. You get to work with nurses from all over the world, from different countries and cultures, and even that experience gives you a broader perspective on nursing care itself. It's also just beautiful that we get to be in direct patient care and see through their healing process and see them changed and transformed physically, but often also emotionally and possibly spiritually as well. And that's a very special place to be. Som vi snakket om tidligere i programmet, så Mercy Ships tuftet på bønn, og bønnepartnerne våre, forbederne våre, en svært viktig del av støtteapparatet rundt arbeidet vårt. Hvis du har lyst til å være med å be, så kan du gå inn på nettsiden vår og tegne deg som bønnepartner der. Da vil du få tilsendt noen forbønnsemner fra tid til annen, av Karin Høyland, som sender ut de forbønnsepostene. I tillegg så sender vi deg en sånn kaffekopp som dette her, hvor det står: La oss sette himmel og jord i bevegelse. Husk å be for Mercy Ships. Hvis du har lyst til å vite mer om arbeidet vårt, og få litt informasjon i posten, så gir vi ut Mercy Magasinet på papir et par ganger i året. Det kan du også få tilsendt ved å tegne deg på nettsiden vår. Da vi kommet til veis ende. Tusen takk for følget og på gjensyn.